We're back again and again. Yes, vi tilbake, og nå skal vi ha ei lita... Fy faen! Jeg hatet meg selv, jeg hørte opp det. Vet du hva? Vi så lei når folk sier sånn, skal ha ei lita, gjøre vi lita, ingen snakker sånn. Med mindre du fra Indre Østfold eller FN, men de færreste som snakker sånn sånn, ikke si ei lita. Du hørte det, også du så at jeg ble sånn... Ja, men ikke si ei lita, hva annet det man sier? Og så var det bare gode jenta skal ta en liten trall. Jeg vet ikke hvorfor vi har blitt irritert på det i det siste, men så ser jeg det selv. Jeg har blitt irritert på det i ett år. Jeg vet det faktisk, du har sagt det. Du sier det ikke heller, du sa det. Nei. Nå skal vi ha en liten fuck, marry, kill challenge, i hvert fall. Uansett, nå skal vi ha en fuck, marry, kill challenge, eller konkurranse. Nei, lol, jeg bare prøver. Ja, for å ikke bli tatt for at jeg snakket engelsk. Ok, nei, kan vi bare drite den introduksjonen? Vi skal ha fuck, marry, kill. Og det det går ut på, vi har hatt det en gang før, så det fuck, marry, kill 2. 2! Au! Så du klorte meg sykt. Au! Fuck, marry, kill, det handler da om en, vi skal da tre personer, siden den ene vi vil ligge med, den andre vi vil gifte oss med, og den andre vi kunne ha drept. Yes. Og vi mener ikke dette her så klart bokstavlig. Herregud! Ja. Ingen tror at vi mener at vi har lyst til å drepe noen eller ligge med noen. Egentlig, der ødela du hele videoen. Jeg har hatt en jente som har drept Sophie Lise. Anyways, Joakim prøver bare å redde seg selv. Greit. Men... ok, vi skal ikke være noe politisk korrekte, for det er den kanalen her. Du vet at med en gang man sier at jeg skal ikke være politisk korrekt, så er man politisk korrekt. Og greit. Vi starter da med popstjernene, nemlig Astrid S, Julie Bergan eller Fanny Andersen. Jeg ville ha sikkert lugget med Julie, fordi at hun virker ganske sprek og i god form. Og gifta meg med Astrid, fordi hun opplever mye morsomt. Og det er super søt, da. Det er mitt svar. Ja, okay. det hadde vært interessant å være sammen med hun, sikkert. Og drepe Fanny fordi det fantes ingen andre plasser igjen for henne. Can cut my heart in Dallas! Ok, hvem av skuespillere vil du... Fuck me to kill Axel Henny, Tobias Santelmann eller Nikolai Kleve Broch? Uff, jeg vil gjerne ha til firkant. Jo da. Nei, jeg klarer ikke, jeg må alltid unnskylde meg, greit. Nå står for det. Jeg synes... Tenk om Real Housewives og Beverly Hills unnskyldte seg alltid. Det hadde sant, det er veldig, veldig sant. Ok, greit. Jeg ville ha gifta meg med Tobias Santelmann, eller hva heter han? Santelmann. Han er bare så fyr. Jeg tror vi alle ville gifta oss med han. Og så tror jeg, altså det er et eller annet med Axel Henning. Jeg tror han er en liten sånn fucka bad boy, så jeg ville ligget med han. Jeg tror og... Axel Henning er narsisist, da. Jo, men nettopp, jeg kan ligge med han en gang, liksom. Ja. Også Nikolai Kleve Broch synes jeg også er jævlig hot, men sorry, my friend. Du? På de samme? Nei, jeg ville svart det samme som du. Eller nei, jeg ville ha lugget med Nikolai Kleve Broch og ikke med Axel Henning. Han ville havne på drap. Og det er vel kun fordi at... For grunn av Instagram-meldingen, husker du det? Ja, men det var ikke noe spesielt. Jo, men ok, nei, Sofia har aldri fått noen kommentar fra Axel Henning, bortsett fra en gang så plutselig var det et bilde av oss to på viksen for 1,5 år siden. Så er jeg på å drepe Sofie Lise. Og da har aldri jeg og Sofie skjønt sånn, han, det eneste han skrev under, han skrev sånn, want that sweater. Jeg tror han mente bare at han var kul, jeg tok ikke det på noen. Nei, men det var, nei, ok, ja, han tenkte nok det, ja. Mm. Jeg tenkte bare, eller jeg tror ikke det betydde noe for han, men, nei. Og jeg har alltid syntes at Axel Henning var kul, men etter at han var med i den morderne i Kongo-filmen, som for øvrig Tobias Santelmann også var med i, så syntes jeg bare at Axel Henning virket veldig sånn nørd i alle intervjuene under filmen, fordi at han var veldig sånn, jeg gikk ned i verkt, jeg gjorde dette, og så er det liksom sånn, Tobias Santelmann som ser ut som en helt annen person i den filmen. Men ja, det gjør ingen poeng ut av det, men Axel Henning får det til å handle om seg selv, og det handler om en film om morder, og det ødelegger litt filmen, hvis du skjønner. Så ja, jeg, kanskje. Jeg har ikke tenkt så mye over det, men du sier noe der. Det er jeg som synes det, i alle fall. Ja, ja. Ok, da har vi, som er høstens store snakkis, nemlig X on the Beach. Nemlig Melina, Henrik eller Adrian, hvis du vet hvem de er, ikke sant? Jeg vet litt, altså Adrian er han bergenseren, sant? Ja, bergenseren er riktig. Ja, men skjer man bare sitte den på. Jeg er streng i dag for å ta ekstra irriterende til deg. Fy faen, du er ekstra frekk. Drep Sofie. Ja, du er bare, du er noen ganger så irriterende med at du er så, sånn,
Ja, men den var veldig snill. Ja, ok, greit. Jeg skal slutte å være så snill. Vi, ok, greit. Og du kan være litt mye ydmyk. Nei, for jeg akkurat sånn som vi av kamera, jeg på kamera. Akkurat sånn jeg. Ok, greit. Nå kommer den slemme Joakim. Ok, X on the beach, kill them all! Nei, Adrian han bergenseren. Yes. Henrik blodprinsen. Yes. Melina bitcher her. Mm. Jeg hadde nok... den vanskelig, fordi at jeg har... altså, i nød kunne jeg jo logge med både Henrik og Adrian, men jeg ville jo ikke gifte meg med noen av dem. Nei. Men da tror jeg kanskje at jeg hadde logget med Henrik, gifte meg med Adrian... Fordi at jeg tror kanskje at jeg hadde syntes han var mer behagelig å være rundt. Jeg vet absolutt ingenting om han hadde gitt ut den sangen, og at han bergenser. Så dreper Melina uten tvil, og jeg vil egentlig ikke gi oppmerksomhet for det her i det hele tatt. Men hun har prøvd å claim it to fame i ganske mange år, og blant annet med å ligge med en jeg var sammen med når jeg var... Dette visste du det. Jeg viser ansiktet folk sikkert. Men å ligge med en jeg var sammen med når vi var sammen, og så da ringer meg etterpå og er sånn, hei, hei, det visste jeg ikke. Altså, jo, ringte meg når jeg var på IKEA med Kaja for tirsdag. Du visste jo det at vi snakket. Var det hun? Nei, det visste jeg ikke. Ja, det var hun. Nei, jeg visste at du hadde sagt at hun var en av dem som lå med Robin, men ikke... Jo, og så fikk jeg bilder av henne og Robin der han liksom typ kysset eller noe sånt, og hun bare sånn, ja, det var han som gjorde det med meg, og sånn. Og det her har jeg aldri liksom sagt offentlig nå, for jeg vil ikke gi det oppmerksomhet da, for jeg vil ikke at hun skal få oppmerksomhet. Jeg vil for så vidt ikke at hun skal få oppmerksomhet for det nå. Jeg vet at hun sikkert kommer til å nekte. Jeg har aldri hatt en krangel med henne, for jeg tenkte bare, jeg så med en gang at, ok, det her er en sånn type... Du, nå blir jeg for nervøs at vi deler det her, tør vi å dele det? Ja, ok, right. Men jeg så bare at, ok, det her er en sånn type person som kanskje... Altså, for all del hun var i den situasjonen, så var det jo Robin som hadde gjort noe galt, som jeg var sammen med, det var jo ikke hun. Jeg skal kanskje ikke si at de lå sammen, men i alle fall det var utroskap, for jeg kan ikke, siden jeg ikke var der, si for sikkerhet at det var ligging for dem. Begge nekta på det, og mange sa de hadde gjort det, og jeg fikk se bilder av at de kyssa og sånn. Men uansett så var ikke hun i den situasjonen helt ydmyk i måten hun tok det opp med meg på, og mine følelser ble liksom ikke sett og respektert, det 4 år siden. Men så klart, da er jo ikke hun en person jeg hverken har lyst til å ligge med eller gifte med. Nei, det er sant. Så derfor har vi noe i kill. Og jeg ble heller ikke sjokkert når jeg så X on the Beach. Da ble jeg bare sånn, ja, selvfølgelig, på en måte. For Robin X min har jo også vært med X on the Beach i Sverige. Så like barn leker best. Vegard Harm, Morten Hegseth eller Mats Hansen. Det vet jeg veldig godt, fordi jeg selv har skrevet det. Men det er ligge med Morten, gifte meg med Vegard. Fy søren, jeg har blitt så, nesten liksom betatt av henne det siste. Blitt så fin! Vegard, ja. Og kill Mads Hansen, for jeg er sikkert en veldig fin fyr, og han er morsom og hele Norge elsker han, men jeg er blitt litt lei av han. Wrong! Hele Norge elsker ikke han, jeg elsker ikke han. Jeg synes at han spiller på billige poeng, det er som at jeg skulle lage en video svært sånn, fuck Trump, hør på mine revolusjonerende meninger. No, han spiller på ABC-meninger for å få oppmerksomhet. Ja, greit. Som du sier, sikkert en hyggelig fyr, men man trenger ikke å si hele Norge elsker han. Drepe Mads Hansen. Han er jo svært på billige poeng, det kan man jo si. Ja. Ok, så er det av bestevennene våre, Fetisha, Henrik Skansen eller Charlotte Solli. Jeg hadde gifta meg med Henrik Skansen, fordi at han er utrolig... faen, det er egentlig litt vanskelig, for jeg kunne nesten med Fetisha også, siden jeg var så flink over noe hår. Men Henrik Skansen hadde jeg gifta meg med, for han er verdens beste til å planlegge, og i tillegg så er han liksom aldri sur og bare veldig enkel å være sammen med. Den andre er jo vanskelig, for han vil ikke drepe noen av de i det hele tatt. Men jeg hadde nok, tror jeg, logget med Charlotte, for Fetisha er jo litt sånn intimidating. Altså, hun er jo litt sånn... Altså, jeg vet ikke om jeg hadde turt å ligge med henne, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg tror ikke jeg hadde klart å tilfredsstille Fetisha. She's a tough cookie. Ja, men jeg tror det bare hadde blitt vanskelig for meg å leve opp til noe som hun vil ha i senga, hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner. Men Charlotte hadde jeg sikkert klart å ligge med henne på en. Og så er det kanskje litt mer like der, da, holdt opp å si. I senga tror jeg faktisk at jeg og Fetisha er... like det samme, men det kan man jo ikke gjøre på hverandre. Ja, okay, det må man bli gjort med, man må bli dominert. Ok, så det er din. Paradise! Paradise-gjengen, ok. Martine Lunde, okay. Sofie Nilsen og Isabelle Rad. Jeg kjenner Sofie Nilsen best, så hadde jeg ligget med henne for å få med Morten, Barum, som jeg kaller han. Veldig vanskelig med å gifte meg og drepe, men jeg har nok kanskje
jeg kjenner Martine Lunde litt mer, så da hadde jeg gifta meg med henne, virker veldig søt, og kill Isabel, but no hard feelings. Nettavisen kategori. Anne Britt, Martine Halvorsen og pilotfrue. 1, 2, 3. Kill them all! Kategori tvillingene. Da har valgt Vita Vanda, Marcus og Martinius. Martinius, jeg klarer aldri å lære meg det. Eller da Erne Elias og Erik Sæter. Jeg vet at de ikke er tvillinger, men jeg kommer ikke på noen andre. Jeg hadde gifta meg med Marcus og Martinius, I guess. De har jo mye penger. Og så hadde jeg... Hva, er ikke det pedofili? Hvor gamle er de da? 16. Uff, akkurat gyldig, holdt om å si. Og så det Vita Vanda hadde jeg sikkert logget med, og så Erlend Elias og han andre hadde jeg drept. Ok, han andre. Ja, broren. Skam kan jeg ta med deg. Josefine Pettersen, Iman Meskini og Lisa Teige. Det er jo alle, det er Eva, Nora og... Vi legger inn bilder av dem, eller? Ja. Sana? Var det Sana heter? Nå har vi glemt det helt. Jo, det er Sana. Ja. Hovedrollen i Skam, så fine alle tre, men umulig. Ok, greit. Josefine, vakker, gifte meg med henne. Eva var så rå i Battle, ble så fan av den filmen, fysøren. Så ligger med henne og drept Sana, sorry girl. Men jeg digger hva hun står for. Jeg må si sånn, for det gjør jeg jo. Ja, men det sa jeg. Da kan jeg snakke i 40 minutter om Frank Løken, liksom, for det er jo noen ting jeg liker med han, og noen ikke, liksom, så man må jo bare... Ok, greit. Apropos Frank Løke, da skal vi ta, skal vi danse. Fuck, marry, kill, Alexander, Frank Løke eller Jan Gunnar Soli? Alexander, er det Sæ... Hva er etter han igjen? Sæterstøy. Ja, jeg hadde gifta meg med Alexander, ja. Han er helt fantastisk og så... Så god. Så snill og morsom. Mm. Og så hadde altså, helt ærlig, jeg synes at den faktisk er litt vanskelig, fordi at jeg føler at man, Frank sine meninger og stunt i ettertid av Skalvedansa har jo vært disgusting, men jeg opplevde han, når vi var med i konkurransen, som ganske snill, og bare liksom, eller ikke snill, men han virka egentlig bare litt sånn lukka, genert og var for seg selv, liksom. Genert? Mener du det? Er ikke det en veldig åpenbar ting å si at han er genert? Han... Nei, fordi grunnen til at når jeg tok pressebilder på Skal vi danse, så tok jeg bilder av alle sammen, og det var jo veldig hyggelig og alle super koselige. Altså, hyggelig fyr liksom, men han tok meg med faktisk inn på bakrommet og sa sånn, hadde ikke vært kult om meg. Han tatt et bilde der, hadde alle klærne mine av. Jeg kastet en diskokule som dekker over skrittet mitt, og så kunne det vært sånn kul pressebilde. Og jeg tok jo disse bildene her, alene i et rom med Frank Løke naken. Og synes jo bare det var morsomt, men jeg tenker sånn, er det genert? Det er han absolutt ikke, hvis han kan gjøre det med en person han ikke kjenner engang. Jo, men jeg kan også finne på å gjøre sånn, men jeg fortsatt bare genert i sosial setting. I sosial setting så kan lærte han aldri å prøve å si det. Man tok meg med etter en shoot, la oss bare dra inn på et rom, og så liksom tar vi det bildet, liksom. Ja, ok, men sånn som jeg, siden det var jeg som svarte på spørsmålet, så fant jeg okay. Han som genert i Skal vi danse setting. Ok. Og Jan Gunnar er snill, men han... tåler ikke at det er stille. Det er sånn, Jan Gunnar snakker. Og han er supersnill, men, og det er veldig hyggelig at han prater også, men jeg vet ikke om han, hvis man skulle ha sex, om han prater da også. Så vet jeg selv om jeg ville ligge med han. Men jeg må jo også si, ligge med Jan Gunnar også, fordi at han er jo snill og kjekk. Så jeg ligger med Jan Gunnar, og så dreper Frank Løke. Ok. Da slipper man i alle fall flere av de sangene til Frank Løke. Da får du, Skam på nytt igjen. Skam på nytt, ok. Thomas Hayes, Henrik Holm og Herman Tømmerås. It's a hard one. It's a hard one, det er vanskelig, men... Nei, egentlig ikke. Thomas Hayes, kill! Og så... ligge med Herman Tømmerås, han er jo sykt fin. Og han som spiller Even virker veldig søt og god. Så ja. Ok, bloggerne. Anniken Jørgensen, Kristine Ullebø eller Stina Blogg. Å, det er vanskelig. Det blir vanskelig for meg, for det her er jo nære venner. Du blir ikke spurt om den, det er meg som går bra for deg. Men hva du skal si? Åja. Du er jo så spydig. Blir det vanskelig for deg at jeg svarer på det her? Nei, men si hvis du sier noe frekt. Ja, å Gud. Men, nei, jeg hadde nok... jeg hadde logget med Kristine.
Dere har jo basically nesten gjort det på 17. mai, hadde jeg fått si. Og så hadde jeg... Jeg hadde gifta meg med Stina og drept Anniken av den ganske logiske grunnen at jeg og Anniken gjør mange av de samme tingene. Sånn, ja. Mm. Så det hadde ikke funket å vært gift. Mm. Men jeg har ingen tanker eller ønsker om å ligge med Stina heller. Eller gifte meg med bare det. Ok, greit. Da var det nest siste youtuberer. Mm. Nelly, mm. Sandra Theo Beauty og Hanna Martine. Dritsøte jenter alle tre, og, men jeg tror nok Nelly hadde vært en av de kjempefunny med, så gifte meg, eller ligge. Ligge med Nelly, gifte meg med Sandra Theo Beauty, og beklager Hanna å drepe deg, men jeg synes vil egentlig bare gifte meg med alle tre. Ja. Ja. Og siste spørsmål, komikere, Linn Skåber, Herman Flesvik eller Henrik Todesen? Jeg hadde gifte meg med Linn Skåber. Yes, samme. Et ganske enkelt valg akkurat der. Mm. Og så hadde jeg lugget med Henrik Todesen. Jeg synes Herman Flesvig er søt, men så ikke min type, så derfor kom det. Ah, han er så min type, så drep Henrik Todesen. Han er så langt ifra min type. Og så ligge med Herman Flesvig. Ok, greit. Dette ble skikkelig MeToo og sexual harassment og mobbing all the way. Men vi må bare ikke stoppe MeToo, det. Man må ikke misbruke MeToo. Dette var ikke MeToo. Ah, ok, det er sant. Ok. Men det var en ganske fæl video som jeg nesten shaker om. Jeg vet ikke om vi tør å poste det. Men vi gjør det fordi vi tør å være litt på kanten. Og hvis jeg liker video... Åh, nerd! Ok, greit. Men hvis jeg liker... Tør å være litt på kanten. At vi er litt drøye, abonner på kanalen vår. Og følg med videre. Det kommer en ny video på søndag. Men ikke gå noen sted riktig enda, for vi sitter hjemme i stua mi. Og som dere kanskje vet, noen av dere har fått et nytt hus. Yes. Så jeg tenkte, jeg føler meg veldig ufresh. Og det er typ ett rom i huset som er litt klart. Mm. Og det er badet, eller bad an. Så jeg tenkte, vil dere se en liten sneak peek? En full house tour kommer, men dere kan se et par minutter til, så får dere se. Nei. Sånn ser det da altså ut når vi vlogger. Egentlig ganske mørkt her. Skulle vi se badet ditt? Ja. King Cap Mahatindalas! Som sagt, en ordentlig house tour kommer, men jeg vil bare vise dere badet og ja, ta dere med litt i my personal space. Yes. Ja, here it is. Vi har to bad, så dette er det største badet. Og, ja, her var det kanskje litt rot da, for jeg var litt, litt sånn ryddig. Freak! Du, badet ditt er... Shpa! Shpa? Ja. Så jeg bader i badekarret seriøst, sånn at jeg kunne ikke hver eneste dag. Jeg synes det er helt amazing, og det har blitt en vane at jeg gjør det, at jeg tar ansiktsmaske og andre ting for å pleie meg selv. Jeg har vært så sjalu på deg, Joachim, for at du hadde badekar hjemme og laget videoer, og at du satt med sånne badebombe-bathbombs. Yes. Ja, det virker bare som the deiligste ever. Det er faktisk det deiligste ever. Badekar, så undervurdert. Yes. Skal vi ha en videoblogg her en dag? Vi tenkte faktisk at vi skulle ha det en dag, så ja. Det vi kan... Det er bare klart som har tenkt ting. Så det jeg tenkte... Ikke lage fuck, marry, kill. Jeg har veldig mange produkter som jeg bruker, og blir ofte spurt om hvordan jeg kan gjerne... Eller vi kan gjerne lage en video om ja, hva jeg bruker på huden og alt det der en gang. Men denne videoen her er sponset av Premier White. Og jeg er litt glad for at vi har sponsorer generelt, for det gjør at vi kan gjøre litt sånn... Ja, men det er sant! Så det er sant? For da kan vi gjøre... You're hustling! Kanskje dere tenker å sponsorer, det her gidder jeg ikke å se på. Please do, fordi det er faktisk en veldig bra anbefaling. Jeg har, synes jeg selv, ganske lite tønner. Jeg har Premium White, har jeg brukt til og fra lenge. Min ser litt ekkel ut. Yes. Min ser litt ekkel ut, fordi jeg hadde med meg på hytta, så den er litt sånn flekka. Herregud, jeg ser ja. Som sperm. Gjør det det? Ja. Ok, men det er i alle fall bare meg som har tatt mye på den og vært på hytta, og jeg kan vise dere, jeg har brukt så mye at det nesten er tomt oppi den sprøyta med en leg. Det er nesten ingenting igjen, det her er det som er igjen. Jeg hadde den i litt over 3 måneder, så det holder ganske lenge når jeg var litt igjen. Jeg brukte det i starten ganske ofte, og det er ganske kjellig mørkt. En gang i uka kanskje, maks. Sprøyte oppi den skinnen som jeg laget, du får med skinnet som du laget etter lippet ditt, og så... Ikke 20 minutter, så ser jeg av litt sprøy. Med lys.
Jeg mistet lyset mitt, men det funker uten. Ok, ja. Egentlig følger med til lyset denne pakken, så gjør at du blir ikke ekstra mye. Det her jeg mistet. Godt brukt, de greiene her. Mm. Men, I love it, og det en link under videoen. Yes. Og takk til Premium Air for at dere sponset oss. Mm. Og vi ses neste uke for en ny video. Ja, vi ses neste uke. Og hvis vi skal ha det igjen, da tror jeg vi skal prøve på en, hva heter, yoga challenge? Ja, det var det vi skulle gjøre. Eller vi skal gjøre en gøy videoblogg i badekaret. Vi skal gjøre en year-resume. Ah, nei, det skal vi gjøre. Vi skal gjøre en, det kommer en overraskelse. Abonner så finner du det først ut. Klikk på den bjella, og så ses vi veldig snart. Bye!